Alle vil bygge distriktets første klinikk. Det presiseres at vår viktigste jobb ikke er fysisk arbeide. De unge har ventet så lenge på oss. De torde ikke helt stole på at vi kom, før vi var der. Det er vanskelig å få øye på den største, den direkte nøden, tross at 6 millioner etiopere antas å leve rundt eksistensminimum. Tigrinerne har hatt alt mot seg. Et karrig landskap som ytterligere ødelegges av erosjon og flommens herjinger. Et militærstyre som i mange år har undertrykt og myrdet store deler av befolkningen. Og byen ble sprengt med dynamitt av eritreerne, som ville fjerne den fra kartet. Dynamitt er jo billigere enn granater. Ennå står alt i ruiner. Siste sabbat i Tigrina. Takket være norsk medvirkning, en helt enestående opplevelse for dåpskandidater og menighet, men en tilsvarende stor prøvelse for Kåre. Han utfører dåpsseremonien i iskaldt vann, til tross for at han selv er syk.